drin. Was hier bin ich? Okay. I put this in the two. Yeah, the two. Nice. The color. Nice and then far. But then not more, eh? Go to the table, eh? Go. Det er noen tall i tid før du tørker. Ja, det er verste. En lim da, vet du. Ja, det er samsyn. Og vi sitter her. Det var mye sterkt, jeg tror. Får du på det da? Ja. Nå blir vi her. Du bort etter vogn. Du kan lukte her. Ja, ja. Før kanalen går, altså. Ja, nå er det en ny gang her. Ja. Ja.